Det er som å få en himmelsk hilsen. De får meg til å tenke på engler, der de flyr som uendelig vakre og florlette blomster. I den kristne kirken ble de tidlig et symbol på oppstandelsen. For hvem kan vel egentlig forstå mysteriet om livet og døden og oppstandelsen? Sommerfuglarvens forvandling fra nettopp en unnselig krypende larve til denne strålende, flyvende skapningen kan gi oss noen nøkler. Når sommerfuglarven lukkes inne i kokongen sin, virker den helt livløs. Hvis vi ikke visste annet, kunne vi tro at larvens liv var over. Noen ligger til og med nede i jorda, noe som kan få oss til å tenke på en begravelse. Men vi vet bedre enn at livet er over. Der inne brytes larven ned, og sommerfuglkroppen dannes med vinger og farger i de vakreste mønstre. Fortellingen om sommerfuglens liv gjør det så fint å tenke på at både sommerfugler og mennesker er skapt til å blomstre i verden og i Guds rike. Og alle verdens mennesker og alle konger bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.